Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Melee. Jeg skal fortsette på Adventure Mode med de forskjellige karakterene, og i denne videoen så skal vi spille med Bowser! Skal vi se, jeg tror jeg liker det skinnet der, jeg. Let's go! Go! Yeah! Big boy ass. Taste it! Oh! Det var som falt ned der, var det? Åja. Oh, prøv å se etter troféer og sånt nå også, daven. Får vi se hvilken farge... Vi slåss mot en Bowser på slutten her. Får vi se hva slags farge eller skin han har da. Jeg tror vanligvis det er svart, det som jeg er nå, som man pleier å være. Dei, dei, dei. Det er vanskelig å bevege seg med Bowser, da. Damn! De prøvde seg på smak ass-angrepet de også, men de ble veldig denia. Jeg bare, nope! Not today! Åtta! Der var det, jeg skulle ikke si, jeg har ikke sett et trofé i det hele tatt her. Litt av en spesiell måte å løpe på da. Bare dirrer jeg seg selv bortover. Steel moves. Fuck off. De er seriøst skikkelig kritiske, de der som bestemmer hvor mye poeng jeg skal få for de forskjellige tingene her, altså. Flykte de kunne ha, i hvert fall, det skal de ha. Og da, men jeg grabba jo. Åh! Åh, nesten. Pokémonen min. Fuck! Aircaw! Åh, nesten. Nå er det en sånn... Åh, nei, åh, daven! Jeg tror den der bullet bill-greiene kom på andre siden der, så han søkte tilflukt på plattformene der, men så forsvant jo den, og så bare ga han opp, så det ut som, for da kom Bowser etter den i tillegg. Og der... Åh, der hadde han flaks! At den tønna var der når han hoppet ut. Har han en sånn down... Hva stemmer det her, selvfølgelig? Down B-angrep er jo selvfølgelig det smak-ass-angrepet. Lurt på om han hadde noe sånn smell i bakken-angrepet, sånn som Donkey Kong hadde. Tail! Ba-ba-bao! Jeg skulle til å si hvis... Åh, damn. Jeg skulle til å si hvis Donkey Kong brukte jævlig lang tid på å løfte den tønna. Nei, Bowser mener jeg. Da hadde jeg begynt å lure. Han brukte jævlig lang tid i Smash Remix, tror jeg. Da brukte han noe flere år på å løfte den kassa. Men sånn som Bowser og Donkey Kong og sånt, nå burde være raske på å løfte den kassa. Det er svære og sterke karakterer, så... Litt realistisk, det er meg vi nødt til å være, altså. Og bombe. Åh, den kaster han selvfølgelig. Det forventet jeg ikke. Det er kult angrepet der. Åh, den var det også. Nice. Grabber de med klørene og starter å bite på de, og så bare kaster de og går det. Åh, jeg skal opp her. Skal vi se om vi bruker like lang tid denne gangen da, på å finne ut hvor vi skal. Det virket som nesten var det siste stedet vi stakk som vi fant siste greie. Det tok så lang tid at jeg blir så ofte grabba de jævlene her. Fuck off! Jeg klarer å skippe over det da. Det er digg. Where is my goal? Faen da! Åh, det var så vidt. Jeg møtte noe Link der, var jo litt rart. Oi.
Neimen, hvorfor skal han alltid være så langt unna? I hvert fall det siste stedet jeg sjekker. Åh, slipp meg. Helvete. Nei, men for... Hva er de, zombier? Eller hva er de? Smak ass. Der, vet du. Der var den. Still moves igjen. Jesus. Wow! Du starter seriøst alltid med det angrepet der. Er du en sånn samesaktig greie, eller som bruker alltid samme angrep for første gangen? Jeg må vekk, jeg må vekk, jeg må vekk! You dumb bitch! Og snakker om bitch, så får vi en ny bitch. The bitch. The original. Samus! Ja, det startet seriøst i fuckings Super Smash 64, ass. Hva faen? Au, au, au. Game! Skal vi se om vi klarer å komme oss unna her, da, for det... Det er vanskelig å manøvrere med Bowser. Oi, der trengte jeg ikke å bruke den. Hero Cross, den tror jeg ikke jeg har, faktisk. Vi ser om vi faktisk klarer å få tak i alle de trofea som er i det... Oi, det var ikke planlagt, men... Om vi faktisk klarer å få tak i alle trofea som er i det spillet her, hadde vært litt kult. Så det gikk jo så bra at det... Null problem. Akrobat. Half Minute Man. Hobbyist. Yes. Og da er det Kirby igjen, eller en Kirby. Det hadde vært tøft å møte den svære. Jeg tror den svære Kirby er her, men jeg vet ikke hva jeg er nødt til å gjøre for å møte den. Ikke noe suging her nå. Au. Nei, åå, da ble jeg suget. Åh, så løpte jeg rett inn i den da. Det var veldig smart. Au, fuck. Nei, men slutt da! Jeg skal ikke dø her for deg. Nei. Kom nærme. Nei, hvorfor er du så smart? Ja! Der. Ja! Ok. Da er det de små kurbenene. Let's go. Jeg tror vi er nødt til å drepe de så kjapt som mulig, og ikke miste et liv, muligens. For at vi... Jeg vet ikke, for å være helt ærlig. Oi. Ok, det var ikke det jeg mente å gjøre. Jeg er sånn at jeg skal hoppe med Bowser noen ganger. Hvis vi får til det movet der. Hvis jeg kan beslutte å bli slått, da. Nei. Åh, la meg treffe dere da. Slutt. Ja. Der, vet du. Nå mistet jeg ikke et eneste liv. Jeg fikk litt høy prosent. Hvis musikken stopper. Nei. Hva faen må jeg gjøre for å... Jeg synes jeg kan huske at det var en jævla svær Kirby som vi skulle slåss mot også. Jeg tror ikke vi får noe for å gjøre det da. Det er ikke sånn at vi unlocker en ny bane, heller. Ok, Fox, nå... Du er for rask for meg. Kom her! Shit. Jeg skjønner ikke hvorfor han er litt sånn... skeptisk på å slåss tilbake. Han løper liksom litt mer vekk enn det han... Åh, du tuller. Åh, ja. Ja.
ships report in. Looks like you've taken a beating. Hang on. We've got the enemy on our monitors. Da blir det slåssing mot, hva er det stå for noe? Pepper, oh, hva er det stå for noe på den bygningen? Pepper et eller annet? The fuck? Nå blir skypa, oh, helvete. Så sammen han blir drept av kompisene sine. Var det Pokémon-kampen? Heia! Åh, Moltres! Nå snakker vi. Nei, men... Kast den da. Nei, så kaster jeg den ut. Fuck. Blastoise. Balata. Bam! Åh, fuck off da. Det er det mye Pokémon her. Helsike. That's right. Hva er det løpet? Og med Bowser også da. Oi, oi, oi. Ja, vi får se hvordan det her går. Den sangen jeg aldri hørt for å bli spilt her. What the fuck? Den var ny. Jeg tror jeg hørte den et eller annet sted før, men aldri på den mappen her. Jeg tror vi safer den der, ja. Jeg tror ikke jeg hadde rekt den andre uansett. Jeg er litt usikker på Merak. Å, der har jeg nesten falt også. Og løp! Er det ikke noe troféer? Jo, der ja. Å, det er Luigi fra Luigi's Mansion. Den var kul. Den tror jeg ikke jeg har fra før heller, så det... Det var very nice. Captain Falcon, the fucking kick. Yes! Han svarte på påstanden min nå. Yes! Det er vanskelig å være Bowser mot en rask karakter, egentlig. Der. Åh! Åh, shit. Helvete hvor langt ut jeg føyka. Åh! Åh! Nei, så hopper jeg rett inn i det, da. Faen, da. Nei, men la den plattformen forsvinne, da! Faen. Nei! Der. Så var det mot de irriterende nestene, da? Åh, damen, det var så vidt jeg fikk hoppa. Åh, død da. Død da! Der. Shit, pass på bilen. Ikke leke i veien når det er biler, vet du. Det
Jeg synes det er jævlig kult på de spillene som har solbrille, altså. Jeg vet ikke om det er I de spillene som Vice Climbers fra eller ikke. Det kult I hvert fall. Ah, fuck. Jeg litt husk om jeg har... Jeg tror kanskje jeg har Electrode. Nei. Jo, nei. Det ikke den jeg tror? Elektro... Nei, det jo, Electrode. Jeg var ikke sikker på hva han het, men jeg tror det stemmer. Voltorb den første. Det gikk fort. Det de flinke til å drepe seg selv da, fordi... Plutselig så bare forsvinner de. Men de kommer jo ikke der hvor jeg da! Jeg må liksom jage etter de! Du! Ja, så var det disse idiotene da. Hva de heter for noen multimenn? Herregud. Åh, den var deilig. Få til en sånn til. Åh, helvete. Nei, og så du smart å kaste den opp, da! Den var litt vekk, jeg. Slakker jeg til å bruke Big Boy S-angrip, og så kommer dere å fuckle opp. Der. Faen, irriterende. Slutt! Helse ikke. 165% skade, liksom. Så det disse to brødrene igjen, da. I metallversjon. Fader, det holder med en, egentlig. Men så blir det likevel to. Og så kom... Nei. Hvor kastet jeg den? Ok. Ja, så ødler jeg den da. Faen da. Seriøst. Nei, og så måtte det være en bombe I den. Åh, det var redd for ass. Fuck. Jeg verdsetter livet mine ganske mye, som dere kan se. Det vel en gang vi har overlevd frem til nå, og det jo veldig bra, men... Åh! For et tønnekast! Den treffer for det første en eller to plattformer før den faller, og treffer akkurat der han I lufta på det tidspunktet også. Så jævlig bra timet. Det var ikke meningen, jeg tenkte sånn, jeg får kasten da, I tilfelle. Prøve å si at han ikke kommer seg tilbake, liksom. Oi, oi, oi. Det var jævla fin kast, altså! Faen. Nå den oppe til vanlig farge også, da, grønn. Nå kan det ikke være svart, fordi jeg... Det var jeg som bør slutte... Slutt å klaske meg! Slutt! Slutt, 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 slutt! Nå skjønte... Hadde du skjønt da at jeg bruker... Fuck off da! Skjønte at jeg bruker det move der nå. Han har skjønt det. Bare la være å gjøre det. Når skal du gå tom for den attack? Jeg tror ikke han hadde gått tom for den før han hadde mistet den. Ja, det. Skal vi se, vi skal nok mest sannsynlig slåss mot Gigabowser nå. Det veldig lite sannsynlig for at vi slipper han, ass. Uæ.
Musikken stoppa. Ja da. Faen altså at vi kan slippe han for en gang skyld. Nå forsvant musikken igjen da. Det er noen ganger den forsvinner. Da lagde jeg lydeffektene for dere. Oh, what the fuck? Smak-ass-angrepet ble landet midt oppi noen flammer. Så da spakte det stekte skinke. Eller, Bowser er vel en skilpadde, så da blir det stekt skilpadde da. Stekt skilpadde-ass. Pokémon vil jeg ha. Jeg sa den vil jeg ha. Og Venusaur, det er bra. Bli skadet, man. Jeg står... Jeg satt oppå fuckings... Venusaur, det er sånn ut som... Big boy ass! Boom! Åh, den denia, det itemet da. Jeg digger egentlig å kaste items på fiender når de prøver å komme seg tilbake på banen. Det er egentlig litt moro. Når du treffer da, det tønnekastet var det. Åh, det var fint, ass. Da mistet vi bare ett liv her, da. Det er jo veldig bra. Da har vi fire karakterer som vi har fått trofé for. På Adventure Mode trenger bare 21 til. Ba-da-ba-ba-da-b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 a-
Bum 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 bum. Det er en veldig spesiell måte han løper på, altså. Ja vel, der Bowser med søsknene sine, eller jeg vet ikke hva det bildet der er. Det var, ja, nei, jeg vet ikke. Congratulations! Da har vi fullført Adventure Mode med Bowser. I neste video så skal vi spille med Peach. Men det tar vi på den neste videoen. Tusen takk for at dere så på, folkens. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Melee på kanalen, så er det bare å legge inn likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Det kommer mye med videoer av dette på kanalen. Det er vi har fortsatt, som sagt, Adventure Mode og All-Star Mode, som jeg skal spille med hver eneste karakter. Så det blir mye Super Smash Bros. Melee på kanalen, men det her er et av mine favorittspill noensinne, så jeg synes det er bare veldig moro, egentlig. Legg en like, siden abonner er noe av det viktigste dere kan gjøre, og noe av det beste dere kan gjøre, for vi må få denne kanalen her litt større. Det hadde vært kult om vi hadde klart å få nådd 1000 abonnenter i hvert fall. Det er det som er kriteriene for YouTube, at jeg kan muligens bli vurdert til å kunne tjene penger på videoene jeg legger ut, og det hadde vært kult, siden jeg bruker så lang tid på det. Men uansett, abonner, vær så snill og gjør det hvis ikke dere har gjort det fra før, og spre kanalen min til venner og familie og sånt, så de også kan gjøre det hvis de har en YouTube-konto som de bruker. Ja, så pratas vi i neste video / livestream. Ha det bra.